Hva betyr det egentlig å være fra Valdres? At du er født her? At du bor her? At du blir med på dugnad, selv om du egentlig ikke har tid? At du er livredd sushi, men elsker rakfisk? At du føler deg mest heime når du er ute? At du har begge føttene på jordet? At du kaller alt under 20 mil for en sviptur? At du aldri ville funnet på å ta det siste kakestykket? At du rekna kjøkkenhaga, ikke i meter, men i dekar? At du syns ureist mat smaker best? At du har hjarta på rette plassen, sjøl om du ikke liker å klemme? Det er ikke lett å si akkurat hva det betyr, det å være fra Valdres. Men for oss betyr det alt. Valdres Sparebank er 100% lokalt eid. Mø har hele hjertet vårt i Valdres. Valdres Sparebank er nemlig ikke bare fra Valdres. Mø er for Valdres.